Takk, president. I innlegget ditt, Pollestad, så nevnte du flere ganger at dere i deres alternative budsjett hadde en offensiv næringspolitikk. Og mange forskere mener at en offensiv næringspolitikk innebærer også en næringspolitikk med god konkurranse, og konkurranse som et virkemiddel for en god næringspolitikk. Men i deres budsjett så trekker dere ned støtten til konkurransetilsynet. Jeg lurer på, når dere trekker ned støtten til konkurransetilsynet, så vil jobbe for en effektiv konkurransepolitikk, så vil det jo svekke nettopp det å få en god og offensiv næringspolitikk blant aktørene. Og dette er jo et gode som innbyggerne i samfunnet nyter godt av, at de utnytter samfunnets ressurser på en optimal måte. Hvorfor er dere imot at dette har et effektiv og god konkurranse hvis dere har en offensiv næringspolitikk? Presidenten tillater seg i all vennskapelighet å minne om at alt tale skal gå via presidenten. Geir Pollestad, vær så god. Takk, president. Når vi sier vi skal ha en offensiv næringspolitikk, så går det på at vi styrker miljøteknologiordningen. Vi reduserer bompengene for tunge kjøretøy. Det er den type grep som ligger i det. Når det gjelder konkurransetilsynet, så er det helt rett at vi har foreslått et kutt i vårt budsjett. Det har i hovedsak to begrunnelser. Det ene er at vi er kritisk til den pådriverrollen som konkurransetilsynet har. Vi mener det primært er en politisk oppgave å gjennomføre det. Det andre er at en ønsker, vi har jo et forslag om at vi skal etablere en lov om god handelsskikk, etablere et eget handelstilsyn, som jo da, en med regjeringens opplegg, vil måtte ta inn forbi konkurransetilsynet, mens vi vil jo komme tilbake til en finansiering av et sånt konkurransetilsyn. Jeg synes det er langt mer alvorlig at regjeringspartiet for eksempel bare kuttet fornying av datasystemer til Brønnøysundsregisteret, som vil kunne få store konsekvenser for næringslivet fremover. Jeg er sikker på at konkurransetilsynet håndterer et sånt kutt, og vi er ikke mot konkurranse. Trellevik til replikk nummer to, vær så god. Deretter Morten Løsahl Johansen. Takk, gode president. Det er jo mye her som du tatt ordet for, som ikke har så veldig mye med effektiv konkurranse og god næringspolitikk å gjøre, men som likevel er god næringspolitikk, skulle jeg til å si, sånn som styrker miljøteknologiordninger, som er historisk satsing blitt gjort disse siste to årene med den regjeringen som vi har. Og det er mange gode næringspolitikk og gode satsinger i dette budsjettet her, men helt åpenbart for et velfungerende samfunn så er vi helt avhengig av å ha en effektiv konkurranse. En effektiv konkurranse med å utnytte samfunnet sine ressurser på en god måte. Og det beste midlet for å få dette til, en virksom konkurranse som kan følge med at ikke man får monopolister som beriker seg på, slik at de rike faktisk blir enda rikere med å utnytte monopolmakt, gjør dette, trenger å ha et effektivt og godt konkurransetilsyn. Så mitt spørsmål går en gang til. Unner du ikke det norske samfunnet et riktig godt og velfungerende marked for å handle? Presidenten vil nok en gang minne om at man ikke skal snakke til representantene direkte, men via presidenten. Pollestad, vær så god. Takk, president. Senterpartiet er for konkurranse, og vi mener at konkurransetilsynet har en viktig oppgave. På samme måte så mener vi at for å sikre en best mulig konkurranse, så er det ikke fravær av regler som er løsningen, det er at konkurransen må reguleres. Så langt antar jeg vi er enige. Så har vi uttalt oss kritisk om denne pådriverrollen som konkurransetilsynet er tillagt, og mener at det er primært en politisk oppgave å videreføre det. Så er det jo interessant å høre representanten Trellevik snakke om monopolister og rikdom. Og da vil jeg jo minne representanten om, vi har jo lagt frem et forslag om lov om god handelsskikk. For er det ett område der konkurransen svikter fundamentalt, og der regjeringen nå har brukt to år på å konkludere med at den skal gjøre ingenting, så er det innenfor dagligvarebransjen. Der er det behov for grep. Vi har lagt frem et forslag i dag. Det håper jeg Høyre vil støtte når vi kommer til stemmegivningen.